Men fordi alle har jo fått med seg at du og Morten har vært kjærester tidligere, og alle har fått med seg at det har vært veldig turbulent, men man vet ikke så veldig mye mer om det. Hva det som egentlig skjedde mellom dere to? Nei, det litt sånn privat. Men vi var nok på veldig forskjellige steder I livet på det tidspunktet der, så det bare, det ble på en måte, vi vokste bare fra hverandre. Masse krangling, ikke sant, sånn som det blir da, når to ulike mennesker skal være mye sammen. Så krangling om hva da? Nei, alle mulige ting. Han veldig rotete. Jeg har jo sagt på Skal vi danse, han jo 2,8 høy eller hva det for noe, og tror han en liten chihuahua, så jeg måtte kjøpe alle glassene mine på nytt for eksempel, for han hadde knust alle tingene jeg hadde, for han ruller rundt I sofaen, og det tror jeg han gjør redan, tror han fremdeles liten. Så det klart det blir krangling av det liksom, og jeg bare sånn, du 2 meter, kan du ikke rulle rundt I sofaen liksom? Men forhold vanskelig liksom, og I hvert fall når det så mange år siden, vi var kjempeunge og gjorde dumme ting begge to, og kranglet om helt unødvendige ting, som vi sikkert ikke hadde gjort I dag, men vi hadde sikkert heller ikke blitt sammen I dag, så det